Det er jo litt trasig hvis bestemor sitter og ser på oss og plutselig misplayer, og er hun grovt der, så får du kjeft når du kommer hjem. Ja, det er aldri koselig, faktisk. Nei. Plutselig så lurer du med en check race på turn der. Det er ikke sikkert hun er fan av, vet du. Ja, nei, det er viktig å være forsiktig. Det blir sånne ekstra nerver når du vet at folk får se kortere nå, hvis du nesten har fallhøyde. Ja, jeg så forresten det var et spørsmål på Donker om hvorfor vi ikke får lov å se kortene. Og det er jo naturligvis, det ville vært veldig rart. Det ville vært litt gunstig for å ha fått det på øra da, i tilfelle. Ja, da kunne de sitte med telefonen og streama det live, og det hadde vært. Måtte ha hatt delay i hvert fall, og det er jo i hvert fall ikke gunstig, for da ville jo folk følge med andre plasser i stedet. Ja. Så det kommer heller på TV-sendingen når, eller, ja, jeg vet ikke hva de skal bruke det, om det er DVD eller TV-sending eller hva som er planen. Går rykter om at det skal være en TV-sending, men nå skal vi følge kraftig med her, for nå har Skare pushet all in her. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror Nei. Det er Tage som har åpnet fra knappen. Her. Noen gang vises det relativt spekulativ hånd opp midt i bordet. Betyr det at han åpnet 2-7?